ikke ha for lang tid. Og bare en ting. Han kan zoome inn. Ja. Før du begynner. Ikke vær redd for å liksom put yourself out there. Ja, da blir engelsk. Jeg har ikke så mye engelsk. Liksom kom i gang, og Mathias er så godt eksempel på liksom bare start. Og da begynner jeg virkelig på liksom at han blir gjort. Bare drive og legge ut og styre på. Så dette er litt sånn, hvis du vil, kom i gang. Det er ikke så farlig som det ser ut som. Nå holdt du hele foredraget for meg. Ferdig. Ja. Det er viktig å si da, Mathias. Det er så mange som har blitt inspirert av deg, som gjør det mye bra. Ja, men det er hyggelig å høre. Litt reklame. Men ja, jeg heter jo da Mathias, og i dag skal jeg snakke om det å filme og legge ut samtaler med ikke-veganere på nett. Når jeg først ble spurt om å holde foredraget her, så ble jeg spurt om å holde foredraget hvordan lykkes på sosiale medier. Og min første reaksjon på det var at det er jeg helt feil person til å snakke om. For etter 3,5 år har jeg fortsatt bare et par hundre følgere på hver plattform, liksom. Da tenkte jeg... Det var ikke akkurat det jeg sa da, men det var... Nei, men da tenkte jeg liksom, Emil, han er ikke her nå, da, men burde kanskje heller ha holdt det foredraget. Noen av klippene hans får jo sånn 250,000 visninger. Og Birger, som startet i år vel, å legge ut ting, har jo allerede flere følgere. Så jeg føler liksom at sosiale medier er ikke noe jeg føler meg ekspert på, eller at noe jeg mestrer, og jeg har ikke noe peiling på liksom algoritmer og hashtags og jeg føler meg gammel når jeg bruker sosiale medier. Når jeg ser sånne videoer med sånn mange klipp i sekundet, så får jeg bare hodepine. Så jeg skaffer meg bare Instagram og TikTok for å nå ut til flere folk. Er aldri på TikTok ellers selv. Men det er jo der kidsa er, så det er der man fort får litt mer views da. At noen videoer, hvis jeg legger ut på alle plattformer, så er det noen som kanskje får et 2-siffret antall views på YouTube, og så får det kanskje 4-siffret antall på TikTok da. Ja. Men selv om jeg ikke føler meg på en måte som ekspert sånn sett, jeg vil ikke si jeg har mislykket sånn heller da, så kan jeg jo ha litt erfaring nå med bare det å liksom bare gjøre det, og liksom, ja, filme og komme i gang og legge ut ting og sånn. Så jeg skal snakke litt nå om på en måte min journey, eller, altså hvordan jeg kom i gang med det. Hvordan jeg kom i gang med det, og litt noen på en måte perspektiver jeg har som har hjulpet meg litt og gjort det litt mindre skummelt og sånne ting da. Så jeg hadde planlagt å snakke i underkant av en time, kan hende det går litt raskere, og så ha litt sånn spørsmål, svar, samtale-typ. Og så var vel planen en kort pause, og hvis folk er interessert, at jeg kan gi en sånn for dummies-innføring i videoredigeringsprogrammet jeg bruker. Vi får kanskje se litt nå da, hvor vi kommer litt sent i gang og sånne ting, hvor mye, ja, hva vi får tid til. Men aller først da, er det noen her som har vurdert å begynne å filme og lage content, eller å filme samtaler og legge ut ting? Ja? Som ikke gjør det allerede? Eller? Ja, som ikke gjør det allerede, ja. Er det noe som virker skummelt med det, eller som er grunn til at dere ikke har gjort det før da? Så er det noe som... Ja, klart det er skummelt. Det er jo å hive seg selv ut på noe nytt, og jeg har alltid synes det om kamera som er så permanent. Jeg kan fint stå foran masse mennesker på en scene liksom, og prate. Ikke synge og danse mest sannsynlig, for det er jo komfortgrense på andre ting. Da. Men akkurat når det gjelder det å liksom, permanent være på internett, og kunne bli sånn, jeg vet ikke hvorfor, men jeg har alltid hatt noen blokker for det, som jeg bare må kicke. Men igjen, der er du og andre her en god inspirasjon med content. Ja. Hvis jeg ikke svarer på det senere, så minner meg på det, så kan vi gå litt over akkurat det, med at ting er permanent. Så jeg hadde jo en
veldig lang og gradvis overgang selv fra liksom spise dyr hver dag til å bli veganer. Jeg var ikke noe særlig mottagelig for det i tenåra. Da var jeg opptatt av andre ting. Så ble jeg gradvis mer mottagelig og mer plantebasert i løpet av 20-åra. Og så ble jeg veganer som 28, nå er jeg 32. Så 10 år gammelt bilde. Så det var en lang og gradvis overgang. Her går jeg gjennom liksom alle stegene og øyeåpnerne på veien, men så jeg gikk ikke å ta det akkurat nå. Men fra jeg ble veganer til jeg ble aktivist, så gikk det ikke like lang tid da. Så jeg tenkte å si litt om det nå. Jeg kjente ikke særlig veganere i det hele tatt omtrent. En kollega av meg, Daniel Pizarro, på treningssenteret som jeg jobbet på, var veganer. Og så gjennom eksen min, som kjente deg, så har jeg jo så vidt kjent Birger siden 2011. Så vi går way back. Men ellers kjente jeg ikke noe særlig veganere. Og så det begynte med at jeg ble single på våren 2020. Og bodde for meg selv for første gang. Og jeg var på en måte veldig plantebasert, bortsett fra litt melkeprodukter her og der, og at jeg fortsatt spiste egg regelmessig, kanskje annenhver dag eller noe sånt. Og jeg husker når Birger ble veganer et halvt år siden før meg, og så husker jeg at du ble ganske aktiv på nett ganske med en gang, og at jeg husker liksom på hvordan du la fram ting, at du fikk det liksom til å virke veldig sånn fornuftig og logisk, og at, og du virket liksom så reflektert og så videre. Jeg lurer på om jeg også ble venn med Magnus Lodding rundt da, eller om det var etterpå, det husker jeg ikke helt, men at han også drev med det sånn nettkriging av Tapsi da. Så var det en dag den sommeren 2020 at jeg bare tilfeldig scrollet og havnet i en diskusjon om hva som skjer med hanekyllingene i eggindustrien, og om massereringen da, ikke sant? Og da så trodde ikke jeg at det skjedde i Norge. Jeg var sikkert fortsatt hang igjen litt den der akkurat her er det ikke så ille myten. Men da kunne Birger fortelle meg at jo, det skjer her også, så sendte meg en nyhetsreportasje om det. Og så ble jeg ikke veganer sånn med en gang, men jeg tror det var andre eller tredje turen på butikken etterpå at jeg ikke klarte å kjøpe egg lenger, at jeg bare så den nyhetsreportasjen med kyllinger på samlebånd i hodet når jeg så på hylla med egg. Så jeg husker et sånt moment mens jeg gikk hjem igjen med bæreposene, at jeg liksom gikk opp med at faen, jeg må bli veganer liksom. Da ble jeg det, 2020, og treningssentrene var jo stengt da, så jeg var permittert, og det var ikke lov å være så veldig sosial. Så med andre ord, jeg hadde masse fritid, og så da binget jeg Gary Yourofsky og Irving Ed og Joey Carbstrong. Og da husker jeg at jeg liksom det er jo gjerne når man slutter å være med på det selv at man tør å senke garden og ta det ordentlig inn over seg hvor jævlige ting vi egentlig snakker om liksom og jeg tror det på en måte hjalp meg litt å konse på noe som hadde det mye verre enn meg siden jeg hadde kjærlighetssorg og liksom var veldig langt nede da. Men så hjalp det litt å på en måte konse på noen som har det mye verre og noe som er så fælt og hvorfor det jeg tror det som særlig fikk meg til å ville gjøre noe med det var det at liksom skalaen av lidelsen og antall offere liksom versus hvor lite folk flest bryr seg om det da at folk flest liksom blir overrasket og skjønner ikke hvorfor vi bryr oss så her, liksom, samtidig som dette er på en måte det verste ever, på en måte. Så jeg tror det var litt en kombinasjon som gjorde at det her ble en sak som jeg hadde lyst til å gjøre ting med, da. Men hvordan skulle jeg gjøre det? Jeg skjønte etter hvert at jeg er mye bedre
på å kommunisere muntlig enn skriftlig. At når jeg skriver med folk, så har folk ofte lett for å liksom oppfatte meg som frekk, eller altså, fordi jeg har en litt, sånn, jeg vet ikke, litt mer sånn rett frem måte å være på, mens når folk ser meg og hører meg muntlig, så skjønner de litt mer at, ok, han er ikke sint selv om han banner, eller altså at, ja. Og jeg selv også merker jeg at det er mye lettere å bli frekk og sint skriftlig også, når du ikke har sånn face-to-face. Så også for å holde meg selv litt mer cool, så tenkte jeg at sånn skriftlig nettkriging ikke var helt måten jeg ville gjøre det på. Jeg hadde allerede en YouTube-kanal som handlet mest om trening og matlaging, så jeg begynte å lage litt mer sånne type videoer først. Men jeg skjønte kjapt at jeg burde lage noe innhold om hvorfor, og ja, ikke bare hvordan da. Og det startet jeg med våren 2021. Så det er på en måte fra da jeg vil regne meg selv som aktivist, på en måte. Og ja, det var de første jeg lagde da. Jeg hadde følt at jeg liksom kunne argumentene. Jeg hadde sett så mye Arfling Ed og Joey Carpster og sånn. Og følte liksom at shit, noen må gjøre det her i Norge også. Og jeg visste da som sagt ikke om veganistmiljøet i Oslo. Bare kjente et par veganere liksom. Og så jeg hadde snakket med han Daniel, kollegaen min, om å dra ut og prøve oss på debatt liksom. Så var det ofte han ble opptatt om å utsette og sånn. Så var det en gang han utsatte igjen, for det var noe som dukket opp. Og så bare tenkte jeg liksom, fuck it, jeg bare drar og gjør det alene. Så jeg hadde bestilt et sånn klappbord på nett, jeg tror det var sånn 700-800 kroner. Hadde 2 klappstoler fra IKEA. På det tidspunktet der hadde jeg ikke noe mic enda, bare filmet rett med telefon, men det var jo en investering jeg skjønte at var lur etter hvert. Så jeg skaffet en sånn fra Claes Olsson, cirka 800 kroner. Når jeg fikk meg en ny telefon, så var det ikke AUX-utgave lenger, så nå trenger jeg sånn her overgang, og de blir ødelagt med en gang. Det er ganske plagsomt, men ja. Og så hadde jeg bare liten tripod til å filme med. Og det er på en måte basically det. Ja, da har man det man trenger. En telefon er jo et kamera. Nå i år så har jeg også skaffet de trådløse mikkene her, som er mye mer praktisk på sånn Cube da. Ja, da trenger man laste en app for å bruke det, men til og med jeg klarte det, å lære meg den. Tror det kostet sånn 1500 eller noe. Husker ikke helt, jeg hadde et gavekort. Men jeg synes fortsatt sånn håndholdt mikk er fint til mer sånn typ intervjuaktige videoer, eller sånn debattbord også da. Så forskjellige mikker kan funke til forskjellige ting. Ja, så når jeg først ville gjøre det da, så tenkte jeg, ok, jeg må dra et sted hvor det er litt folk, men jeg vil ikke at det skal være alt for folk som teller, for da ble det litt skummelt igjen da. Så første gangen så dro jeg opp til Kringsjå, og så har jeg også opplevd før hvis man er alene, og så er man på veldig folksomme steder, så kan det bli veldig slitsomt. Det var en gang jeg dro til Operastranda på kvelden en gang, og da fikk jeg ikke noen pauser, bare flere timer i strekk, og da skulle jeg helst hatt noen jeg kunne bytte med, liksom. Mens hvis man drar på for lite folksomme steder, så kan det hende at man kan slite med å få noen til å sette seg og bli med. Det har skjedd noen ganger at jeg har dratt til Sognsvann, og så er det ingen som har stoppet for å bli med da, for eksempel. Så det kan være liksom ting å tenke på. Så senere den sommeren, jeg tror det var Daniel... Ja, forresten, ikke se noen av de her. Det er veldig cringy. Jeg har blitt mye flinkere siden da. Ja, hun var sånn her, ja, jeg skal prøve, kanskje få se hvordan det går. Men der var første gangen jeg fikk noen til å liksom si, ja, jeg skal gjøre det. Og så bare, ja, selvfølgelig, greit liksom.
Så det var en veldig kul opplevelse da. Han ramblet så mye, det var så vanskelig å komme til poenget med han, men han ble litt sånn sjokkert over hvor feilinformert vi blir, eller hvor lite folk vet. Han var fortsatt på den at liksom, vi må bruke dyr, ellers så dør de ut, liksom. Og tenkte ikke på avling. Og, ja, nei, men så det var veldig kult at liksom, første gangen jeg fikk noen til å si, greit, nå skal jeg bli veganer, liksom. Men ja. Så var det samme sommeren 2021 at Daniel fikk meg med på noen cubes, og da ble jeg jo kjent med mange her, blant annet da. Så det var sånn jeg måtte starte å komme i gang med aktivisme da. Og jeg tenkte jeg skulle dele noen perspektiver som har hjulpet meg litt. Skal vi se. Så hva faen mener jeg med det? Bare for å ta det glasset først, liksom. Nei, men det er faktisk et perspektiv fra en sånn YouTube-terapeut som har blitt sittende i meg, da, som jeg bruker litt fortsatt. Og, ikke sant? Fordi hva er frykt? Frykt og smerte er jo ting bevisste vesener har utviklet som skal hjelpe oss å overleve, ikke sant da? Vi skjønner hvorfor vi blir redde, hvorfor det er skummelt å hoppe i fallskjerm, eller hvis det blir skikkelig storm og lyn, og da, sånn frykt er forståelig. Men hvorfor er det skummelt å snakke med andre mennesker? Hvorfor er det skummelt å gå på en scene og, jeg vet ikke, holde foredrag, eller, og, ja, noen som har noen idé om det? Hvorfor er det skummelt? Det er mye flokkmentalitet. Altså man ønsker ikke å skille seg ut da. Nei, fordi gjennom vår utvikling som art, som sosiale flokkdyr, så har det å skille seg ut, eller å komme i clinch med flokken, vært i praksis en dødsdom da, ikke sant? Kanskje bli ja, ikke sant? Ikke sant? Fordi selv om vi logisk skjønner at det ikke skjer, og worst case scenario, ok, er jeg ute av familien, så jeg kan gå på Nav allikevel, ikke sant? Så, men selv om vi logisk skjønner at vi er ikke i fysisk fare, jeg er ikke i fysisk fare fra dere nå når jeg står og prater, ikke sant? Men kroppene våre er fortsatt innstilt på hvordan ting var ja, før jordbruksrevolusjonen, basically, da, når vi var jegere og sankere og stammeflokkdyr, ikke sant? Så vi vil at folk skal like oss, vi vil ikke komme i clinch med våre nære, fordi kroppene våre fortsatt er redde for at da blir vi forvist og må klare oss på egen hånd og kommer til å sulte ihjel og dø. Og det her er noe du kan faktisk bruke i alle situasjoner hvor du opplever frykt. Så kan du, det var hun som lærte meg det, ja, du kan liksom bruke litt sånn rasjonalitet og logikk og spørre deg selv, ok, hvorfor er jeg redd nå? Hvorfor er det her skummelt? Og så når du liksom forklarer deg selv det, så går det alltid tilbake til døden. Du er redd for å dø, ikke sant? Og det å da liksom forklare deg selv at nei, du er ikke i fare nå, om så den personen her hater deg, så kommer du ikke til å bli forvist og måtte sulte ihjel. Så det å rasjonalisere til seg selv hvorfor du er trygg, hvorfor du ikke er i fare, og så si det høyt selv også. Jeg er trygg, dette går bra. Det er noe som kan funke veldig da. Ja, så når man er redd, rasjonalisere seg frem til hvorfor du ikke er i fare, og fortelle deg selv at du er trygg, si det høyt, da på en måte, da kan du nesten nærmest kjenne at kroppen roer seg ned også, at du liksom beroliger kroppen din da. Og en annen relatert ting til frykt, som jeg også har brukt litt, er jo vi sier jo ofte til folk som sier at det er vanskelig å være veganere, eller at å nei, det er så stress, det er så vanskelig å lese alle ingredienser, og det er så vanskelig å si nei til det og det, og vi pleier å si sånn, ok, men sett de vanskelighetene opp mot det dyra opplever,
og hva er verst? Ikke sant? Da skjønner de, ja, ok, det dyret opplever, det er verst. Akkurat samme logikken har jeg liksom brukt litt på meg selv, og på andre aktivister jeg har snakket med, at hvis man er redd for å gå bort og snakke med noen, redd for å være i en samtale, ok, sett den frykta for å gå bort og snakke med den personen, opp mot frykta som dyra føler når de venter på å bli drept, ikke sant? Hva er verst? Hvilken frykt er sterkest? Ikke sant? Så det er også en sånn ting jeg har brukt litt da. Så ja, vi har ikke noe å faktisk være redd for, uansett om personen hater deg for at du sier ting til dem, så kommer du ikke til å sulte ihjel på grunn av det. Nå har vi NAV. Og, ja. Yes, neste. Så hva mener jeg med det her da? Men det her er også en ting jeg ofte forteller meg selv. Jeg vet at det høres litt sånn flåsete ut, og ja, ikke sant? Det er jo en samtale, er på en måte bare en samtale. Det jeg mener er at det handler ikke alltid om å overbevise folk der og da, og som jeg er et veldig godt eksempel på, så er det ikke alle som blir overbevist over natta, mens for noen så må det gjennom mange runder, og liksom flere og flere ting. Ja, for noen er det en prosess da, den overtalelsen. Og først blir ofte gjerne noe latterliggjort, at det her er bare helt drøyt, eller kanskje folk på det stadiet eller blir sinte, sånne ting. Før man går over på stadiet hvor noe blir vurdert, og så senere akseptert som en sannhet da. Og folka vi snakker med på gata kan jo være hvor som helst i den prosessen her. Det vet vi jo ikke. Du vet jo ikke om dette er første gangen de tenker over det, om de, ja, aldri har liksom, tanken aldri slått dem før, eller om de har tenkt på det en stund og er veldig nærme, ikke sant? Det vet vi jo ikke. Og samme med liksom, til og med en samtale du føler at ikke gikk så bra, at du ikke nådde gjennom til personen, men vi bruker jo ofte, som du snakket om, metaforen å plante frø, ikke sant? Kanskje den samtalen ble sittende i den personen allikevel, og så når følelsen har roet seg litt, at de tenker over det litt mer rasjonelt, og så kanskje de opplever ting senere, og da er de litt mer åpne for det, ikke sant? Så til og med en samtale du føler var bortkastet, eller at den personen her kommer aldri til å bli veganer, kanskje den personen allikevel blir veganer, men kanskje det tar noen år, ikke sant? Og ikke bare det, kanskje den personen blir vegansk aktivist, og ikke bare det, kanskje den personen blir neste Earthling Ed, eller Carp Strong, eller Tash Peterson, eller, ikke sant? Man vet jo aldri. Og, så det er også en ting jeg pleier å prøve å tenke på. Og ja, så du vet jo, altså, alt har på en måte en sånn snøballeffekt, eller sommerfugleffekt, at så derfor, selv om jeg vet det høres litt sånn her flåset ut, men så mener jeg det også 100%. En samtale du hadde med noen, og de virket ikke mottagelige, kanskje den personen er den viktigste personen i bevegelsen om 10 år. Ok, og effekten av å filme og legge ut ting, da, versus å bare ha samtale 1-til-1. Hvis en samtale kan være så viktig, bare deg og en annen person, hvor mye mer effekt kan ikke den samtalen ha hvis andre har mulighet til å høre den? Hvis, når jeg legger ut en video, ikke sant, så får den jo litt flere views i starten, og så blir den bare liggende på nettet, ikke sant? Og bare det at den samtalen er tilgjengelig for andre i årevis etterpå, så kan den der snøballeffekten eller sommerfugleffekten bare fortsette å vokse, ikke sant? Kanskje en tilfeldig person ser den videoen om 10 år, og selv om du kanskje følte du ikke vant selve samtalen, men kanskje personen som ser på, liksom for den personen, så ja, det ga jo litt mening, og shit, han ikke-veganeren var dust, sånn vil ikke jeg være. Så ja, så derfor ser jeg veldig stor verdi i det, å legge ut samtaler, og at de blir liggende og er tilgjengelige etterpå. Neste. Yes. Her er det en del å
si. Men hovedsakelig det viktigste poenget mitt her ikke tenk at du må bli flink nok først, men begynn, kom i gang, og så blir du flinkere av å gjøre det. Ikke sant? Learning by doing. Hvis man bare venter og tenker at liksom og nei, jeg føler meg ikke sikker på det og det og det, og ikke sant, statistikk som du snakket om, og sånn at hvis du vil aldri komme til det punkt at du føler du kan alt, så hvis du venter på det, at du skal bli på en måte flink nok først, så kommer du til å måtte vente for alltid. Og de flinkeste på en måte, de jo bare så flinke som de fordi de har hatt de samtalene her 1000 ganger før. Og, ikke sant? Men de jo heller ikke alt perfekt. Joey Carbstrong har blitt mye mer sånn mer sånn velformulert og litt mer sånn jovial og lettere å like kanskje for mange, men han har fortsatt noen ganger hvor liksom tålmodigheten hans tar slutt, og så begynner han å skrike til folk, ikke sant? Og det ikke nødvendigvis alltid feil heller, ikke sant? Fordi vi jo bare mennesker vi også, og det viser jo at dette noe som verdt å bry seg om, ikke sant? Earthringen har jo en tålmodighet helt ut av denne verden, altså, han jo kjempeflink på det, på å holde seg cool på en måte, men ikke sant, igjen, noen ganger kanskje han litt for cool, og at det ikke alltid kommuniserer alvoret i det vi snakker om da, ikke sant? Så til og med de vi måtte kanskje se på som de beste, ikke sant? Til og med de har ting å bli bedre på. Og de bare så flinke som de fordi de har gjort det 1000 ganger. Og en annen ting at jeg tenker vi må ikke gi folk inntrykk av at de må være perfekte for å kunne være veganere, eller for å drive med aktivisme. Jeg skal ikke henge ut noen, men jeg husker det var noen her som sa at de hadde lyst på en vegansk tatovering, men at da følte de at da måtte de ha større muskler først. Og jeg tenker litt liksom at men ikke sant, vi jo nøye på at når vi snakker med andre, at vi skal ikke få det til å handle om det, at hvis vi får noen til å bli veganere i en kub, så sier vi ikke etterpå bra, men du et liksom inntrykket du gir om veganisme, kanskje du burde gå ned litt i vekt, eller kanskje du burde bygge litt muskler, eller, vi sier jo ikke det til andre, så vi kan ikke på en måte forvente det av oss selv, at vi skal ha alt på stell hele tiden, hvis ikke gir vi et dårlig bilde av veganisme og veganere. Jeg kan også ofte ha litt dårlige dager, eller jeg har perioder da, i perioder jeg bedre trent, får bedre søvn, mens i andre perioder nedprioriterer jeg det, og så jeg mer stresset, og jeg har jo IBS, liksom fordøyelsesproblemer, jeg kan slite med søvn i perioder, og få skikkelig sånn vaskebjørnringer rundt øya. Du jævlig sliten en dag, så kanskje ikke det dagen å gjøre det på. Men jeg prøver bare å si at liksom, ikke tenk at du må se som en gresk gud, eller liksom, for å gi et bra bilde av veganisme. Da. Vi ønsker jo at dette skal bli en så bred bevegelse som mulig, og få folk til å skjønne hva det handler om. At det ikke handler om oss, ikke sant? Så vi må ikke holde oss selv til en høyere standard, på en måte. Og la det hindre oss fra å vise oss fram og gjøre aktivisme, da. Vise at veganere også bare vanlige folk. Et eksempel på det jeg snakket om nå. Begge disse har jo sånn som meg IBS, da, som liksom fordøyelsesproblemer, ikke sant? Og han ser også ut som en vaskebjørn. Han sliter også ofte med søvn, og liksom, men han har sagt i videoer også, når folk kommenterer på det, at liksom, å nei, hvis jeg blir veganer, så ser jeg ut som deg. Men han sier sånn, ja, men faen da, jeg sliten, jeg får ikke sove, liksom. Det sånn, han bare på reisefot og holder foredrag, ikke sant? Men burde han ha stoppet med det, fordi han ser trøtt ut, liksom? Ja, ikke sant? Men han har jo da 250 000 følgere, da. Så ja, det var bare liksom poeng at vi må ikke føle at vi må ha alt på stell på en måte da, for å gjøre det her.
Så neste. Nettverk hjelper, men det er ikke nødvendig. Det er selvfølgelig veldig pluss å ha andre å lene seg på, og samarbeide med. Man er ikke best i alt, ikke sant? Så bruk de du kjenner som er bra på andre ting. Men som jeg visste da, det er ikke nødvendig. Man kan få til ting alene også da. Når vi lagde denne videoen her, så da var det veldig nice å ha V-gang, for eksempel. For da hadde jeg og Emil sammen da kommet frem til liksom en video i det. Hvis ingen har sett den, så er det at vi liksom fisker hunder og drukner de i vann da, på en måte. Men det slo oss dagen før. Shit, for at det skal se ut som at stangen napper, så trenger vi ha en person bak kamera som drar i snøret. Ja, ok. Skrev vi V-gang, og så fikk vi Johanna med oss da. Så ja. Så det nettverk er bra, men man kan få til ting alene også. På disse så hadde jeg en som holdt kamera, mens så fikk jeg lyst til å gjøre den samme tilnærmingen igjen. Ja, det er egentlig 2 år siden, han har ikke oppdatert seg, tror jeg. Men så var det en dag i sommer at faen, den der legalisere sex med dyr tilnærmingen jeg har brukt før funket så bra. Jeg må prøve det igjen, liksom da. Og hvis noen ikke vet hva det er, så er det bare at jeg prøver å si at det bør være lovlig å ha sex med dyr. Det er genialt å få folk til å snakke om dyr før de skjønner at det handler om veganisme. For da kommer liksom de egentlige holdningene deres fram. Og så, ja. Men jeg skrev i V-gang, det var ingen som svarte, ingen som kunne. Men jeg fikk filmet likevel, jeg bare satte tripod oppå en søppelbøtte liksom. Så disse klarte å filme uten å ha noen bak kamera da. Ja. Så jeg fikk filmet 3 samtaler den gangen der. Den tredje var med en sånn jentegjeng som bare var litt sånn stille og klein. Men de fant meg på sosiale medier etterpå og skrev til meg, jeg ville ikke at jeg skulle legge den ut, så da gjorde jeg ikke det heller da. Og det var ikke liksom så veldig, fikk ikke så mye ut av samtalen uansett. Det var ikke på en måte planlagt, jeg bare tenkte det var et morsomt bilde, men som dere ser her da, så 6 celler. Så nå har jeg samlet på litt sånn bilder av planter som ligner på kjønnsorganer, hvis jeg skal bruke samme tilnærmingen igjen da. Fordi, ja. Jeg sier jo det også, ikke sant, at ja, er det greit å ha sex med planter? Ingen ser noe problem med det, ikke sant? Mange sier jo plants feel pain og når vi snakker om å spise de. Men hvis det er snakk om å bruke en plante seksuelt, så er det sånn, nei, det er ikke noe problem med det. Så da får du drept den der, ja, plants feel pain på den måten også. Ja. Skal vi se. Det er bare pleasure, ikke pain. Ja. Jeg har lyst til å vise, ja, et konkret eksempel som på en måte, jeg forteller om et konkret eksempel som jeg føler demonstrerer mye av de tingene jeg har snakket om da. At selv om man føler man ikke gjør ting alt riktig, så bare drit i det og bare legge ut for det. Er det noen som ikke vet hva ASMR er? Er det sånn lyder? Nei, ja. Ja. Det er jo at man, det er forskjellige ting som trigger hos forskjellige folk, men det er basically at du får en sånn kriblende følelse i hodet, som en orgasme på en måte, bare i hodet. Jeg kan få det litt noen ganger hvis de jeg snakker med snakker om noe dritkjedelig, men på en entusiastisk måte. For hvis jeg blir ringt av sånne undersøkelser da. Det var en gang det var en fyr som ringte liksom og skulle bare snakke om trafikkvanene mine liksom, dritkjedelig, men han hørte så entusiastisk ut liksom. Ja, så forskjellige ting kan trigge forskjellige folk da. Noen liker forskjellige sånn, lyder og ja. Uansett, jeg forventet det ikke, men han fyren her hadde så jævlig sånn karismatisk atmosfære og var så sånn superhyggelig, høflig og liksom spirituell typ, liksom. Det har ikke jeg opplevd før, men her så fikk jeg sånn skikkelig ASMR av å høre på han.
gjennom hele samtalen satt jeg bare og hadde sånn hodeorgasme, liksom. Nei. Så jeg tror det distraherte meg litt. Og når jeg så inn noen videoen etterpå, så bare, shit, jeg gjorde en alt for dårlig jobb i den samtalen her, tenkte jeg da. Han var liksom enig på en måte i alt jeg sa, men han var veggis og brukte noen animalske produkter. Jeg glemte liksom det mest grunnleggende og liksom spørre, ok, hvilke animalske produkter, ikke sant, og fortelle om de industriene og holde han, ikke sant? Så jeg kunne ha gjort en mye bedre jobb der, men jeg tenkte fuck it og la ut videoen allikevel. Og så fikk jeg litt tilbakemeldinger på det her da, at ja, shit, han sa jævlig mye fint, men det kunne vært litt mer streng, og så fikk jeg på det, ikke sant? Han som jeg snakket med da, fikk jo liksom YouTuben min og sånn, så han så de kommentarene og leste om det, ikke sant? Og selv om jeg på en måte ikke overbeviste han kanskje der og da, men så møtte jeg han tilfeldig et halvt år etterpå. Han kom inn i svømmehallen hvor jeg jobbet der da. Og da fortalte han meg at ja, nå har jeg vært veganer i et par uker, eller en måned, jeg husker ikke helt hva han sa da. Og da fortalte han, jeg husker ikke hva det var, som hadde pushet han over, at det var noen han hadde snakket med eller noen han hadde sett eller noe. Så det var ikke jeg som pushet han over da. Men sånn som jeg snakket om i sted, ikke sant, så at jeg vannet frø veldig da, eller pushet han nærmere kanten, ikke sant. Så det følte jeg var et ganske sånn illustrerende eksempel på at bare kjør på, selv om ingen er perfekte, og at alt vi gjør har noe å si. Ja. Skal vi se. Det var vel det jeg kom på, ja, og hadde forberedt å si. Du sa en ting som var skummelt i sted. Hva var det igjen? Nei, det med video kan være permanent. Ja, permanent. Ja. Jeg har også tenkt litt på det, men jeg har også tenkt at, sånn som jeg sa, jeg ser jo ikke på de gamle videoene nå. Det er bare cringy. Og jeg vil ikke på en måte... Jeg er ikke samme person da, som jeg var da, på en måte. Vi er i konstant forandring, og... ikke sant? Det er kleint å se i gamle fotoalbumer, men bare ikke tenk at du er ikke den personen lenger. Hvis du kan lære deg å se deg selv i de videoene og liksom vurdere det, ikke sant? Så, og for min del 100%, jeg også tenker da at nå er det alle lager videoer, ikke sant? Det er sosiale medier overalt, og hvem er jeg til å tro at jeg er interessant nok til at folk i det hele tatt kommer til å se mine gamle videoer. Hvis jeg oppdager en ny fetaktivist, så er det ikke noe at jeg går gjennom hele jævla 170 videoer de har lagt ut. Jeg ser jo kanskje 10 maks, ikke sant? Og så tenker jeg, ok, kul person, følg, ikke sant? Men, så jeg vet jo egentlig disse tingene, men jeg tror den der du hadde i stedet med overlevelse og greiene der, er jævla bilder på det som sitter bak i huet et eller annet sted. Ja. Jeg tenkte også veldig på det. Jeg hadde liksom, ja, også kjent på frykt og liksom, og at jeg følte at jeg føler ikke meg ikke helt bra nok, liksom. Jeg føler at jeg trenger litt til. Og så etter hvert så ble den frykten skrellet mer og mer av da. Men hvis du filmer i hvert fall, og det ikke er livestream, så kan du redigere videoene. Så kan du være veldig selektiv med det du legger ut. Det er jo en slags trøst da, tenker jeg. Ja, ikke sant? Ja. Men selvfølgelig kan du senere tenke, faen, hvorfor la jeg ut den? Så du kan tenke det senere, men du har i hvert fall litt mer kontroll. Ja. Og så er det ingen som kommer til sånn, reelt sett til å se den uansett. Eller dømme meg for det som skjedde for 2 år siden på en video i 2024. Ja, ikke sant? Ja. Og så er det også sånn frykt for reaksjoner også. Altså, hva vil folk skrive, liksom? Man kan jo se på noen av videoene som Emil legger ut, og bare sånn, herregud, hvordan hadde jeg taklet hvis jeg hadde fått 50 troll? Men igjen, hvis man går til folks intensjoner bak kommentaren de skriver, så vil jo folk som vil at du skal gjøre det bedre, være konstruktiv, høflig, respektabel, at man vil være respektfull. Mens de som vil dra det ned, vil jo bare si det som de tror kan trigge deg til å slutte da. Så det å liksom skille det fra hverandre i når man leser, hvis man må jo sikkert inn i kommentarfeltet og lese. Sikkert være en måte å takke det på.
Jeg føler litt sånn suksess når jeg får masse trolls, for da føler jeg sånn, jeg triggered folk, liksom. Ja. Så er det litt gøy å bare se duste ting de skriver, sånn der, og en dude som var bare sånn, forrige videoen jeg postet, sånn der, oh, but if people go vegan, they will get nutrition deficiency, and I care about human rights. Det er liksom sånn, jeg vet ikke, jeg bare synes det er litt gøy, men Jeg også ser på det på den måten at når du får negative kommentarer, at det ser jeg på som en vinn, på en måte. Eller at hvis jeg får en dislike på YouTube, yes! Fordi da vet jeg at den videoen nådde noen som trengte å høre det, eller å se det, ikke sant? Og man kan jo gjerne være litt sånn, hvis man får masse troll, det hender på TikTok på meg noen ganger, så kan du jo bare la være å ignorere, du kan jo ignorere det også, liksom, hvis det ja. For andre folk i miljøet til å hjelpe deg å respondere hvis ikke du gidder, så kan det være sånn, ja, kan dere komme i kommentarfeltet her og hjelpe litt på en måte, så kan alle veganerne bare sånn, dyster du at du Eller bare copy-paste inn i ChatGPT, og så bare auto-reply og sånn måte. Jeg ser ikke ting som bare... Det er at, ofte det jeg tenker, hvis jeg føler at jeg får ikke så mye likes og sånn, ja, men det er de som ikke liker det jeg prøver å nå. Så det er ikke så farlig, på en måte. Algoritmemenneske trolls. Ja. Topptilhengermerker, liksom. Ja. Hvorfor har jeg dette? Ja, se på Tash, for eksempel. Hvis du ser liksom kommentarfeltene, det er jo de med mest kommentarer som bidrar mest til liksom kliks og ja, Og litt på det at man kan føle seg kanskje litt sånn liten på nett når man liksom ser på de store som får masse views, liksom, da, ikke sant? At noen ganger føler jeg sånn, hvis en video bare får et tosifret antall views, for eksempel, da. Men hvis du hadde vært i en samtale med noen, og det sto 50 stykker rundt og hørt på, så ville du ikke følt at det er få som hører deg, ikke sant? Så det er også sånn perspektiv som, ja. Så det var litt om bare hvordan jeg kom i gang, og jeg er ikke noe teknisk anlagt, liksom, får til sånne her ting. Eller jeg gikk medier og kommunikasjon på videregående og musikkproduksjon på folkeskole, så jeg har veldig sånn grunnleggende kunnskap da, om å redigere video og lyd. Men bortsett fra det, jeg skjønner meg ikke på kameraer og pulsklokker og føler meg helt ubrukelig på sånne ting, men det er ikke så vanskelig som man tenker. Og så fikk dere noen sånne perspektiver jeg har som har gjort det lettere for meg da. Så håper det kanskje gjør det litt mindre skummelt for andre. Ja.